heter da Paul Asparm, og holde et lite webinar for de som måtte ville høre på. I dag skal jeg forsøke å fortelle litt om kvikksølv og blyforurensningen i Arktis i nordområdene. Hvor kommer det fra? Så jeg må snu meg litt nær veien for å se på forskjellige. Jeg har to skjermer. Jeg holder til på Svanhovd, som ser nesten sånn ut. Det snødde her i natt, men det ble ikke fullt så mye sne som det på det bildet. Men sånn ser det ut, og akkurat bak vinduet der sånn, eller det vinduet der sånn, og det vinduet som lyset foran meg nå. Da har dere en viss oversikt hvordan det ser ut hos meg. Og så et lite kart som viser hvor vi hen i verden, eller hvor jeg hen i verden. Så jeg sitter på... I Norge, på grensa til Russland, oppe i Pasvikdalen, par mil eller fire mil sør for Kirkenes, godt og vel et par mil i luftlinje. Det tar litt tid noen ganger for å åpne de her bildene, det går ikke like fort. Men så alle, eller veldig mange, forbinder Arktis med ren luft og sol og sne og vidder og vakker natur. Det jo selvsagt en sannhet for all del. Men med noen modifikasjoner innimellom, for vi har problemer som dukker opp i våre nordområder, både med klimaendringer er en utfordring som vi ser forover, som kan virke. Forløpig så kaller vi det mest for klimavariasjoner. Men det begynner å bli trender og at vi ser at ting faktisk skjer, at det der er ting på gang. En annen ting er forurensningene. Vi har en del forurensninger som avtar, og vi har en del forurensningsproblemer som øker. Og de øker av litt forskjellige grunner. Jeg skal først ta dere med til, ved hjelp av den her maskinen som dere ser her, sånn snøhvit. Og kollegaen som heter Bredo Møller fra Statens strålevern som står her og jobber med sensoren. Det er en sensor som registrerer radioaktivitet. Og hvorfor i all verden radioaktivitet når vi skal snakke om kvikksølv og bly? Jo, fordi at kvikksølvet det har en historie med at det sprer seg i luft. Og kvikksølv kan forekomme som langtransportert forurensning. Det vil si at det sprer seg over en stort sett hele halvkula. Det sprer seg også i havet, og da snakker vi faktisk om spredning som sprer seg over hele kloden, gjennom Stillehavet eller Atlanteren og så videre. Så det at du har faktisk store prosesser som foregår inni her sånn, og så videre. Det som skjedde for noen år siden, i 2011, I mars 2011 så var det et utbrudd med en tsunami, et jordskjelv som fikk en tsunami som fikk effekt på Fukushima. I Fukushima så var det et lite atomkraftverk, og det fikk litt for mye brottsjø, sånn at det hele ble nok så ødelagt, og vi fikk et utslipp av radioaktivt materiale. Så her ser dere dato og klokkeslett, så det her en animasjon som jeg har bare tatt over til bilder som er laget av Statens strålevern for å vise dere hvordan kvikksølvet, her ser dere forskjellige nivåer, hvordan kvikksølvet spredde seg i tida etter den her tsunamien som traff kraftverket. Vi ser at det skjer ikke så veldig mye. Men i løpet av et par dager så hadde det spredt seg over hele Stillehavet og begynt å komme inn over land i Nord-Amerika. Etter enda litt et par dager så var det kommet inn i Atlanterhavet. Krysset USA og Kanada. Og vi begynte å få innimot Grønland og oppimot Island. Og så i løpet av 8 dager så hadde vi det på den maskinen som du så på bildet før. Da målte vi utslippene som hadde signatur tilbake til Fukushima. Så det brukte da 8 dager fra Japan og så opp hit.
Og noenlunde det samme skjer med skyene av kvikksøl som kommer ut i India, i diverse asiatiske land, og litt Russland og litt Europa. Det sprer seg veldig raskt. Så i løpet av et par uker så har vi det som har blitt sluppet ut fra Kina-området, for eksempel, da det kommer frem hit til våre nordområder. Jeg skulle jo snakke litt om kvikksøl. Jeg må ta på meg brillene, kjenner jeg. Der ja, der hjelper det seg. Hvis dere ser, så her på periodiske systemet som ble oppfunnet av Mendeleev på midten av, eller på siste 1860-1870, så har vi et system som viser de forskjellige grunnstoffene i naturen rundt oss, eller universet, alt dette og sånn. Her ser dere kvikksølv, mercury står det, her ser vi bly. Og så, som dere ser, så ser dere bismut og potassium som ved siden av bortover. Men det her er da de to stoffene vi skal se på. Det vel egentlig det mest stabile materialet vi har i de her to her sånn. Hva vil det si at det plassert i et sånt system? Jo, det forteller nemlig om ladningene, altså hvordan molekylene, eller hvordan skal si, atomene vil reagere og bli molekyler. Det det som noe av poenget med dette systemet. Også med å finne ut hvilke grunnstoffer som kan påtreffes i forskjellige sammenhenger. Det kan hende. Kvikksøl har også blitt kalt for hydrargyrum. Så det er et navn som dukker opp innimellom fra gammelt av. Kvikksøl fryser ved minus 38 grader. Så har vi kvikksølet, det koker ca. 360 grader. Imellom det her så er da kvikksølet flytende. Det er jo det som gjør at det er et spesielt samme brom, så har vi det som flytende grunnelementet. Kvikksøl ble brukt derfor til å måle temperatur, det ble brukt i ventiler, det ble brukt i forskjellige reléer og brytere, for eksempel brannvarslere som vi har hengende rundt i taket, de inneholder for eksempel kvikksøl. Det har blitt forbud mot å bruke kvikksøl, men allikevel så finnes det i en del områder, men de nye brannvarslere etc. de inneholder da ikke kvikksøl. Fluoreserende lamper, for eksempel gatebelysning, så gamle gatebelysninger helt opp nå på 2000-tallet, de inneholdt kvikksølv for å være kvikksølvlys. Det gjør også en UV-stråling, da, sånn at det har forskjellige effekter. En annen ting med kvikksølv er at det løser andre metaller, for eksempel sånn gull og sølv, ifra mineralene de er knyttet til, sånn at du kan lage amalgamer, for eksempel så med sølv så får du sølvamalgam som vi da har med kvikksølv i tennene våre. Det har jo begynt å bli byttet ut, men det har sine bruksområder fremdeles. Og kvikksølv blir brukt for eksempel også da fremdeles til å vaske gull, både i Europa, i Asia og i Sør-Amerika i veldig stor grad. Og det fremdeles en kraftig forurensning på grunn av bruken av kvikksølv i forbindelse med gullvasking, for eksempel. Kvikksølv har også blitt brukt i forbindelse med medisin i lange, lange tider, og ble brukt blant annet til å forsøke på å helbrede depresjon og forskjellige mentale lidelser. Og da ofte uten særlig gode resultater. For eksempel ble det også brukt som medisin mot syfilis. Da fikk man egentlig bare enda verre situasjon for de som ble helbredet i gåsveiene. Selv i dag så er kvikksølv brukt i kosmetikk. For en av effektene på kvikksølv, som kvikksølv gjør når du tar det på huden, det er at huden blir mykere.
den blir egentlig litt svakere, så en del av bindingene som i huden, den blir mykere, og det gjør jo at du får da glattere og penere hud da når du smører det med kvikksølv. Selvsagt så det masse kosmetikk som ikke inneholder det, så det skal også si da, men det blir faktisk brukt i en del områder i dag, en del produkter. Kvikksølv, som jeg sa, akkurat det den gjør huden myk, det ble jo brukt til garving av skinn og garving av lær, for å gjøre skinn og lær mykt. Og da i gamle dager så brukte man kvikksølv, sånn som dere her, sånn, og satt og så varmet på det, og varmet det opp på små kanner, og så helte det på læret eller på skinnet og banket det inn. Da hadde man satt med en liten hammer, og så banket inn kvikksølvet inn i skinnet for at det skulle komme i kontakt med alle cellene og gjøre skinnet mer plastisk og bevegelig og så videre. Det ble også da brukt i forbindelse med laging av hatter. Så flosshattene i England, de var jo laget av beverskinn, og beverskinnet ble da pent barbert, så vi fikk en fin floss, og så at du da etterpå herdet det til sånn at det ble den fine flosshatten. Men den her prosessen da med å banke de her kvikksølet inn i læret, det gjorde at det dampet også da både kvikksøl og organiske komponenter inn i luftveiene. Så de her unge guttene stort sett som satt i England og banket inn der, for det var jo, skal vi si, du fikk jobb som 8-9-åring til å sitte og banke kvikksøl. Da hadde du noen år på deg før du begynte å bli litt hattepinegal. Så hattepinegal uttrykket, det kommer fra hattemakerne som hadde problemer med hvordan de skulle bruke kvikksølvet. Kvikksølv finnes som et rent metall, men som regel så finnes det i forbindelse med metallet som heter sinober, som står her sånn HGS, altså kvikksølv og svovel. Så sinober er et metall som ser omtrent sånn rødlig, eller mineral som ser sånn rødlig ut. Og det finner vi ofte i områder med mye vulkansk aktivitet. Og i forbindelse med vulkaner så ser vi at kvikksølv slippes ut i større kvanta ute i atmosfæren. Gjennomsnittlig så inneholder jordas overflate sånn ca. 0,08 parts per million kvikksølv. Så at det relativt små nivå. Men allikevel så finner vi vesentlig høyere nivåer, for eksempel i de her europeiske landene og i Kina, Serbia, Italia, også i Nord-Afrika og Kirgistan. Spania og Italia har de største forekomstene av kvikksølv, er det regnet som. Cirka 2/3 av alt kvikksølv i verden, det forekommer i de to landene, men de utvinner ikke kvikksølv. De bruker ikke den ressursen, for å si sånn. Største forekomsten, eller rikeste forekomsten av sinober, da har du ca. 2,5% kvikksølv i denne mineralsteinen. Det er viktig bedre at du skal se forskjellen på det som metallisk kvikksølv, som vi snakker om her sånn, og så det noe som heter metylkvikksølv, og der kvikksølvet metylert, altså koblet til metyl. Altså en kjemisk, biologisk eller organisk gruppe med molekyl som består av karbon og hydrogen. I denne reformen så er den vesentlig, oppfører seg vesentlig annerledes og går inn i økosystemet. Som mineral så er ikke kvikksølv så farlig. Du har effekt når du sitter og gjentar doseringene ofte, mens når det opptrer som metylkvikksølv, så er det vesentlig farligere. Og har vesentlig annerledes opptreden i økosystemet. Det er også viktig å ha for seg at kvikksølv, denne klumpen her, den inneholder eller kan forekomme i mange forskjellige isotoper, som både naturlige isotoper, men også isotoper
på grunn av menneskelig behandling. Så en isotop altså at du har et kvikksølvatom som har riktig antall med elektroner rundt seg, men hvor du forandrer antall nøytroner inne i kjernen på atomet. Antallet plussdeler, altså protoner, det er det samme. Ok, er det spørsmål? Så må dere ta og sende det, skrive det, så er dere snille på chatten. I dag så har vi forskjellige kilder til kvikksølv rundt oss i verden. Så økosystemet påvirkes av primære menneskefaktorstyrte kilder, for eksempel fossil brenning av, eller brenning av olje, gass, brunkøl og svartkøl. Og så har vi også kilder fra forskjellige gruvedrifter og mineralutvinninger. Og disse påvirker da utslipp som virker inn på oss. Men de her bergverk og mineralutvinningene da påvirkes ved hjelp av at de produktene herifra går inn i ulike produkter som blir kastet eller resirkulert. Og en del resirkulering er ikke fullstendig, det er bare delvis resirkulering. I vanlig naturen så er det en omdanning av kvikksølv som kommer fra forskjellige komponenter i naturen som er delvis lagret. Vi har brann, vi har forskjellige endringer, vi har vassdrag som endrer seg, snøer som smelter og så videre. Og det her gjør at du får en flytting av kvikksølvet, både som mineralsk og som biologisk, altså metyl kvikksølv. Hovedsaken til kilden for kvikksølv, det fra naturlig side, det er fra vulkaner i hovedsak. Så vi ser de her sammenhengene her sånn. Hvis vi tar en titt tilbake i historien, så ser vi grunnivåene stort sett opp gjennom historien, så vi ser den industrielle revolusjonen som skjedde. Vi ser utbruddene av Krakatau, og vi ser her utbruddet av Sankt Helena, som ga store utslipp av kvikksølv i atmosfæren. Og så ser vi da den generelle situasjonen. Vi ser også effekten av 2. verdenskrig, med både produksjonen og bombing og bruk av forskjellige militære våpen som ga effekt i atmosfæren som da ble fanget opp i isbreen. Der er bilder fra en kvikksølvnivåene i en isbre borte i USA. Men vi ser det samme bildet overalt. Så vi kan spore tilbake forskjellige hendelser gjennom historien og se hvordan dette har utviklet seg. Så det grønne er egentlig det som vi regner med som er naturlig forekommende fra natursystemene, men også fra de her skogbranner og sånne ting for eksempel. Så har vi kvikksølv er ikke til å spøke med, for å si det sånn. Det er veldig brukbart, og det har vært veldig viktig, og det er ganske viktig i mange sammenhenger, men bruken av det gjør at vi sløser med ressursen og ikke har kontroll med kvikksølv. Det har medført en god del forskjellige store hendelser. En av dem er fra Minamata, som er utenfor Japan her sånn. Der var det en liten petroleumsverk som laget forskjellige komponenter fra olje, som slapp ut masse kvikksølv i en bukt rundt denne byen Minamata. Det gjorde at det var flere tusen mennesker som ble forkrøplet og hadde store problemer på grunn av kraftig kvikksølvforgiftning, som de fikk gjennom maten som de da fikk fra sjøen. Så forskjellige fisk og skalldyr og sånne ting, de ble forgiftet, og da når folk spiste det, så ga det stor effekt på befolkningen. Men vi ser at i dag så er det ganske store utslipp rundt omkring i verden. Også i Europa så er det betraktelige utslipp innimellom. En av de største utslippspunktene, eller punktene, det er i Polen.
per i dag. Men det store tiltak i EU for å minimalisere eller for å minske disse utslippene. Men det ikke helt ferdig, for å si det sånn. Og vi ser en økning i en del land med kvikksølvutslipp også faktisk. Da ser vi kinesiske verk som gamle verk, men også nye verk som blir åpnet på, skal vi si, ganske med korte mellomrom, så blir det åpnet nye kraftverk til kinesisk industri som fyrt på olje eller brunkøl eller svartkøl, og de som blir fyrt med brunkøl slipper ut mest kvikksøl, for det mye mer kvikksøl i brunkøl enn i svartkøl. Så kull er også to forskjellige ting, faktisk. Da ser vi et NASA-bilde som viser smog over Kina. Ja, det hvite her det skyer, mens dette her forskjellige smog-elementer. Som en ganske kraftig, egentlig så kan man skjønne at kilden både her og der, for eksempel. Ok. Så det synlig fra verdensrommet. Her et annet bilde fra NASA som viser Korea, østligste Kina. Hvor vi ser forurensningen her sånn, det et bilde som skalert for oss å se hovedsakelig kvikksølv. Her skyer da. Når dere ser skyene, så ser dere smog som består av blant annet mye kvikksølv. Og utslippene på kartet viser liksom forskjellige kilder i Kina som i dag slipper ut. Som da vi snakket om i sted, tar en par uker før de oppe i nordområdene. Det faller en del av underveis, selvsagt. Mye av det faller av ute i havet utenfor her sånn. Bortover i Stillehavet, men det blir jo fraktet videre rundt i Stillehavet. Men det meste av det som her, eller det aller meste, det metallisk kvikksølv. Det ikke den biologiske, metylerte kvikksølvet. Så vi ser, her ser vi et bilde på nytt igjen som bare viser hvordan det her blir spredt og beveger seg med vindstrømmene stort sett. Og det derfor så får vi en samling mot nord. I midlertid så det sånn jetstrøms møteplass omtrentlig rett over hodet på meg her sånn, rundt 69, som gjør at mye luft kommer ned fra atmosfæren med det her, så det blir et større nedfall i våre områder av for eksempel kvikksølv enn det blir en del andre plasser. Så det skysystemene og hvordan klima da påvirker luftveiene, lufttransportet. Ved siden av det her så er jo også klimaeffektene sett på at vi ser at det en økning av tininga av permafrosten. Og en av de her problemene som dukker opp er at de store slettene med permafrost i Sibir og Kanada og så videre, det gamle vulkaner som blitt vasket ut, eller skal vi si brutt ned av istidene gjennom tidene. Og dermed så det da en del kvikksøl i de massene som fra de gamle vulkanene. Og det har gjort at i det her permafrost isdekket så det en del kvikksøl, og det kvikksølen der begynner også å slippe løs nå som smeltingen av permafrosten akselererer. Og forskere har funnet, bare for noen måneder siden, det var i mars i år, så ble det laget denne kommunikasjonen, eller informasjonen som dere ser her sånn. Da ble det funnet 57 millioner tonn med kvikksølv i permafrostområdene i Kanada. Som, ikke alt, men en god del av det ved slippeløs. Og mye av det som også er viktig bit av at når det metalliske kvikksølvet slippeløs, så er prosessene sånn at her får du med lengre sommer om vår, så får du endret kvikksølvet til å bli metylert. Metyleringen skjer ved hjelp av UV-stråler og bakterier. Så bakterier som spiser metallisk kvikksølv i gåsøgne, får det i seg. De vil omdanne det med sine prosesser til å lage metylkvikksølv. Så det avhengig av bakterier, noe av denne prosessen med å få metallisk kvikksølv over til biologisk kvikksølv.
Kvikksølvforgiftningene de kan både være akutte og de kan være kroniske. Og det er for eksempel skjelving, rustabilitet og søvnløshet, demens og hallusineringer er viktige elementer. Hvis du utsettes for sterk konsentrasjon i luft for eksempel, så får du ganske raskt litt smerter i brystet, hoste, og etter hvert så utvikler det seg med blodspytting, og lungefunksjonene blir satt ned, og du får noe som er på lungebetennelse. Så kvikksølvdamper gir store effekter på sentralnervesystemet. Også det metylliske kvikksølvet, det går inn i nervesystemet og påvirker nervesystemet. Blyet er et av, som sagt, litt tyngre metall av grunnstoffene våre. Der en har sett det forskjellige bruksområder, blant annet så brukte romerne mye bly og laget blyrør og også forskjellige blytallerkener og kopper og så videre. Som gjorde at kvikksølv da hadde effekt på, delvis effekt på samfunnet deres også. Når vi ser verdensproduksjonen av kvikksølv på nære skalaen her sånn, at det ca. 88 millioner tonn som ble brukt i 2016. Forurensningene for bly kommer fra industri, biler, båter, fly og forbrenningsmotorer. Men også fra veier, så asfalt inneholder bly i seg selv, som fordi at det en olje. Maling etc. ble brukt med forsterket med bly, og det renner av i dag, for å si det sånn. Det faller av huset, det faller av båter og så videre, og gir forurensninger. I dag så brukes ikke bly i moderne malinger, for å si det sånn. Diverse gjenstander i hus og så videre, for eksempel ledninger, inneholder ofte mye bly. Militære krigsaktiviteter gir blyeffekt. Og gruvedrift og landskapsendringer gjør at vi får mye bly. Bly samler seg også som støv. Så for eksempel hybelkaniner i byer vil samle seg sammen sånn at du får mer bly inne i huset. Så derfor er det ikke en dum ting å gjøre rent. Og det samme skjer med kvikksølv også, så kvikksølv samler seg også sammen med hybelkaninene. Så støvet på rommet det en kilde til å akkumulere kvikksølv fra lufta og bly fra lufta. Bly blir i motsetning til kvikksølv ikke langtransportert, men er mer medium eller korttransportert. Altså noen kilometer som regel blir det fraktet i luft. Men det kan faktisk langt gjennom økosystemet. Så når det kommer inn i biologiske systemer, så kan det fraktes over større avstander. Bly er bare for å vise, gir forskjellige sykdommer, alt dette som hvor kraftige konsentrasjoner du får. Man får bly i mange forskjellige sammenhenger. I seg, både gjennom lufta, når du går i en by, så puster du inn bly fra bensin, for eksempel. Og diesel. Og det gir effekter på sentralnervesystemet, og det har effekter for blodkarsystemet og blodet, selve blodet i oss. Vi har gjort noen undersøkelser, så her sånn som jeg holder til, det sånn ved Svanvik. Her borte så vi nikkelverket, og dere ser de her mørke områdene, de skal si slagdeponiene fra nikkelverket som der. Vi har samlet inn smågnagere i den runde sirkelen her, sånn, i hovedsak gråsidemus og rødmus gjennom mange år. Altså er det svart rødmus som en effekt av forurensning, så genomet til rødmusa blir endret når du får relativt store belastninger med forurensning, da blir den musa den blir svart. Det en spissmus. Nederst er en spissmus. Men det vi har sett på, her de forskjellige gråsidemusindivider, og her det også gråsidemusindivider. Der bly som i nyre, som det blå, og i leveren som oppe her, så her ser vi fluktuasjonene i
lever i forhold til nyre. Og det ser nivåene som er da mikrogram per gram tørrvekt nyre eller tørrvekt lever. Så det nærmer seg igjen. I 2000, så det var situasjonen tidligere opp til 2007 som et eksempel her sånn. I 2015 så har det nivåene økt på ganske kraftig, omtrent like høye og enda dobbelt, gjerne opp imot dobbelt av det det var vanlig i 2007 og tidligere år. Vi ser at nivåene spesielt har øket i nyrene. Og det det fremdeles, men smågnagerbestanden liten nå da, så vi får ikke frem de dataene så godt. Men allikevel så ser vi at det ble en endring, og det skjedde i løpet av sommeren, høsten 2015, så endret nivåene seg i smågnagerbestandene. Og vi ser kvikksølv her sånn, gjennom 2007, det det i samme individene. Så her det bare for å se hvordan nivåene endrer seg fra bittelite grann, en halv, opp til en halv mikrogram per gram, til opp i nivåer som vesentlig høyere. Og det her forteller også at kvikksølvnivåene har plutselig endret seg. Vi har gjort andre undersøkelser også, så får vi se på hvordan blyet i naturen. Vi også se på forskjellige lav, grå bjørkelav og svart bjørkelav. Undersøkes nå nivåene av bly, for eksempel, forskjellige metaller, men blant annet bly, i sne. Det vi ser på isotoper av de her metallene. Og blyet, det forekommer i forskjellige isotoper, alt dette som det fra naturen, forskjellige naturlige ting, eller om det fra bensin, eller om det fra nikkelverket. De her blyisotopene som vi har sett på, det viser at nivået fra, som her øker på, det kommer egentlig ifra bensin og diesel. Og nå husker vi at bly og bensin, nei, bensin og ble fjernet, blytilsetningen i bensin ble fjernet for en del år siden. Men fremdeles er det naturlig bakgrunnsnivå med bly og i bensin og diesel. Så selv om vi ikke har tilsatt bly med, så er det fremdeles bly fra olja som den originalt kom ifra. Så ulike norske oljer og ulike russiske oljer inneholder forskjellige nivåer med bly og forskjellige isotoper med bly. Det er ikke veldig stor forskjell på de norske og de russiske sett under ett. Det ganske likt, men når vi ser på isotopene så kan vi se at nivået i Sør-Varanger det fikk en effekt ved at det var mer bly fra russisk diesel og bensin, og spesielt diesel. Hvorfor i all verden det? En av grunnene var fordi at grensehandelen de siste årene har øket fordi at vi har fått grensebordbevis at flere reiser til Russland og kjøper russisk diesel og kjører på norske veier med. Vesentlig mer enn det de gjorde før. Og så skal vi si økonomisk økning har gjort at det er fordelaktig å kjøre til Russland og kjøpe diesel. Og da ser vi effekten av det her. Men det er ikke bare fra det ene året, men gjennom flere år før det blir akkumulert i naturen, sånn at nivåene bygger seg opp. Så det som faller ned i dag, det kan vi ikke måle før det har gått en del år. Det også en annen aspekt av det hele. Så typiske bakgrunnskonsentrasjoner av bly i luft går ikke over sånn cirka, skal det stå, 0,1 mikrogram per kubikk. Altså, de fleste av oss vil ikke ha effekt av det. Mens nivåene i jordsmonn, det også da veldig små egentlig, og det samme i ferskvann vanligvis. Men så får vi noen effekter da med bly som bygger seg opp. Heldigvis så har vi forskjellige mekanismer i kroppen. Vi har bakterier som også fanger opp bly og kobler det sammen med andre stoffer, slik at det blir biologisk utilgjengelig. Og inni kroppen så har vi da rester av mange av en del av disse bakteriesystemene, sånn at vi har systemer i levra våre som isolerer og fanger opp tungmetaller som vi da slipper ut gjennom urin blant annet. Sånn at vi renser oss selv.
Men vi kan ikke så de naturlige nivåene, de klarer vi å håndtere, men ikke de her ekstra belastningene som kommer ifra forurensningen. Det blir for mye, så vi har ikke godt nok system i kroppen til å håndtere det. Men det er en lang evolusjon som er mellom folk, eller mellom dyr, biologiske organismer, og de her mineralene eller metallene, som gjør at vi har forskjellige metoder for å redusere dem. Så det at effekten at det er etter en viss tid så vil nivåene bygge seg ned, men plutselig så er det såpass store nivåer at vi blir syke, og da har vi mistet toleranseeffekten. Ok, jeg ser ikke noen spørsmål.